Læringarmáli at læra når sagnorð enda vi ir ella ur. Sagnorð enda anten vi ir, ur, ar, ella hava onga ending i tredje person i entall. Her vitjera vi ir og ur endingar. Vi sier han kjemur, han svimur, han gongur, han hyggur. Ella han kjeipir, han liver, han doer, han tårer. Så skulle vi kanskje sagt. Men det nek som sier det øvelse, og vi har vi troplager vi å finne det av om det en o-ending eller en i-ending. Hva så sagnorð? Vi sitter framför sagnorð. Att komma, att färra, att hitcha, att sova, renna, att skriva och så framvis. Sagnorð sier okkur okkur hva vi gjør. Vi lesa, vi genka, vi renna, vi læra. Og sagnorð velagan til som gjør en setning til mening. Sier vi til raska gentan, så gjør vi til seg selv onga mening. Men sier vi til raska gentan renner kjøtt, så får det vite hvor vi sier at gentan røsk. Sagnorð kan være nok til en setning. For døme sier vi til båsåttet, kom, fær, hygg, sov, og så framvis. Ta sagnorð for jordskifte, endar endingen vi ur. Ta sagnorð ikke for jordskifte, så endingen ir. Jordskifte. Kan man tale det? Tata jordskifte? Hva så jordskifte? Vi skulle benta sagnorð i høgstøyen for å suttja jordskifte. Brøytes skjoldjov i stålnonen for sagnorð i tredje person i entallet ena o-ending. I navnåtti eide det at detta, i tredje personen ut i entallet eide det han dettur, i tredje personen tatt i entallet eide det han datt, og i tredje personen tatt i flertall eide det tar dutt. Tatt i lusingaråter eide tar høtt og dott. Så det sagnorð som ikke jordskift i havet. Og ta få deg en i-ending. Og benda vi tei åren i høvestøyen, så benda seg såleis i navnåtti at kjeipa, tredje personen ut i antall han kjeipir, tredje personen tatt i antallet han kjepte, og tredje personen tatt i flertallet tar kjepto, og tatt i lusingaråteren så tar høtt og kjept. Her synes jeg vidt at eie gonger afturkjøkken atlar høvestøyene. Det nok at hitja etter hvordan året enda i tredje personen i nutøy og i tredje personen i tatøy. Til dømes etter nutøy han kjemur nu, men i tatøy etter det han kom og gjør. Og så kommer vi til undantøkene. Tøy, i sommer for må vi hitja at tatøy flertallet for jeg sutja jordskift. Dømes sier vi at han helt, men tar hildo. Her så vi så jordskifte i Hilton. Han græt, tar gråto. Etla hon hevur, hon heie, tar høtto. Etla hon leggur, hon leie, og tar løtto. Her så vi jordskifte for fram mittlen tatøyna i flertallet og nutøyna. Et annet undantag at det finnes 2 år som ikke jordskift i havet, og som enda vi ur korsen. Og til å selge han selur, og at han høggur. Og dette skulle vi bare dova, men det bare 2 år, så det har vi nok ikke tropleit. Så det 2 år som begge hava en ir og en o-ending, eller at begge rødt. Til dem sier vi at seta, han seter, eller han setur. At skilja, hon skiler, etla hon skilur. Her begge ir-endingen og o-endingen rødt. Og så det et undantag at det i år som hverst har ir eller o-ending, og hese dømen har onka ending.
Og tvei av dem a bera han ber, og a skjera han skjer. Det er vanligt at så folk sier beror og skjeror, men det ikke rett. Det skal være han ber og han skjer. Så kommer vi til sagnorð vi onko jordskift. Og da sagnorð onko jordskift i havet stålen, så får de en er-ending i 3 person i entall. At leia, hon leier, ter leiddo, ter høtto leit. Så ikke vid at sjølgjove i stålen og årene eins atlanvindjøkken. Her har vi noen andre dømer, bodger, bøkte, føyer, fødte, fylgjer, fylte, kjeiper, kjepte, søkjer og søkte, og dover og dotte, og liver og livde, tåler og tolte, og tårer og tørte. Her sykja vi at sjølgjove i stålen lyka i bæge nutøy og i tatøy og tøyferda en er-ending. Takka vi saman om. Så sykja vi at ikke jordskift i stålen, så endingen og jordskift i stålen endingen OR. Nu vet jeg når sagnorð enda vi OR eller vi. Nej. Ta sagnorð for jordskifte enda det vi OR. Nu har vi takka nokkur døm. Hvat av hesen rett? Han renner, eller han rennur kjøtt. Vi sier jo at han rann kjøtt, vi tar som han rann i jar. Og her har vi jordskiftet, og så skal det være han rennur kjøtt. Hon svimur, eller hon svimmer kjøtt. Og her sier vi på samme måte, hon svam kjøtt i jar, og her sier vi til det jordskiftet, og så skal det være hon svimur kjøtt. Han kjeipur, eller han kjeipir gavur. Kjepte han gavnar gjør, så sier vi kjepte. Og her ikke jordskiftet, så skal det være han kjeipir gavur. Hon venur, eller hon vener, håndbølt. Vant hun håndbølt gjør, så sier vi vante. Og her har vi et greit jordskifte, og så skal det være hon venur håndbølt. Han selur, eller han seler klæger. Og her sier vi at han selte klæger, og her ikke jordskifte, så skal det være han seler klæger. Nu har vi vånande funnet ut det av, når vi sagnorð enda vi eller OR og i entall. Njut. Du blæser alt og blører. Det du blæser